Du, vi skal begynne sendingen fra Midt-Norge, og hvor det brant i to fiskebåter i går. Heldigvis så gikk det bra med alle ombord, men i Dagsrevyens reportasje i går kveld. Det er sikkert bare meg, men det er vanskelig å høre og forstå hva som sies. Hør. Men hva du sa som muligheten for å komme seg unna da? Nei, vi har ikke fått lest han på meg på babosiden, for det der har flammet inn, og der kommer reiken ut. Så vi har ikke kommet båtleis her, for han har sett fast han passet på babokjøret hos her. Og hvis dere har kjøpt her, da? Kjøpt her, da vi tatt på sand, ja. Ja. Nei. Altså. Altså, det er så irriterende, for han snakker norsk. Vi er fra samme land. Nå skal jeg konsentrere meg. Skikkelig, nå skal jeg høre. Bare hør, nå skal jeg høre nøye til. Vi har ikke båtleis han passet på babokjøret, for det der har flammet inn, og der kommer reiken ut. Du har ikke kommet båtleis, sa vi, for han har sett fast han på at han var babokjøret hos han. Sier han at det er Obama som har tent på båten? Er det han sier? Nei, han har nok rett til det. Altså, amerikanerne står jo alltid bak alt, så han safer seg. Han var litt sånn uklar, så ingen kan ta han. Han er Obama. Han er smart. Tror... Han er vag. Han er vag, men legg merke til også, reporteren måtte midtveis intervjuet, så kollapser språket hans også. Går over sånn ekstrem dialekt han også. Så til slutt så er det ingenting igjen. Hør på dette her. Hvis dere har kjøpt her, da? Kjøper, da vi tatt på sand, ja.